Nå skal vi gå litt videre med Excel, og vi fortsetter med det som vi hadde i stad. Altså, jeg har det samme regnearket. Denne gangen så ønsker jeg å vise andre måter å gjøre disse utregningene på, og da kopierer jeg det arket jeg har nå. Da ser jeg altså på ark 2, høyreklikker jeg, og så velger jeg flytt eller kopier. Her velger jeg lag en kopi, så velger jeg ark 2 og OK. Da ser jeg at jeg har ark 2, altså en parentes med to tall, som betyr at dette er en kopi. Hvis jeg ønsker å gi dette arket et nytt navn, så kan jeg enten høyreklikk på det og velge gi nytt navn, eller bare dobbeltklikk på den, og så skriv det nye navnet. Her skriver jeg for eksempel oppgave 2. Nå skal jeg slette disse tallene som jeg hadde gjort utregninger på i stad. Og da markerer jeg bare alle disse, og så kan jeg trykke delete, eller jeg på verktøylinjen jeg kan gå på det viskelæret her borte, og fjerne enten alt, formatering, innhold. Hvis jeg fjerner innhold, så fjerner jeg bare tallene. Hvis jeg fjerner formatering, jeg kan gjøre det nå, da ser vi at valutaen blir borte. Og her ser vi også at decimalene ser litt snodde ut, for noen celler har decimal, og noen ikke. Og det siste tallet har veldig mange decimaler. Så det er veldig vanskelig å se hvilken tall er størst og minst. Så her ser det nederste tallet ved første øyekast størst ut, selv om det er det minste tallet i kolonne D. Jeg tar og angrer en gang, og det kan jeg gjøre her oppe. Og så velger jeg å bare markere alle cellene og trykke delete på tastaturet. Da sletter jeg tallene som står der. Men Excel vet fortsatt at det er kroner som skal inn der. Nå skal vi gjøre noen utregninger. Og da går jeg på den første her oppe, og da gjør jeg som jeg gjorde i stad. Trykker er lik, 5 brød, ganger, altså asterisk, og med prisen som er 17, og trykker enter, og får da 85 kroner. Men i stedet for å gjøre det samme på alle tallene nedover, så kan jeg da, og nå skal vi zoome litt inn her, i hjørnet på den cellen her, nederst til høyre, så ser vi at det er en liten grønn firkant. Og vi ser at det er en formel oppe i formellinja, så da kan jeg ta musepekeren og treffe akkurat på den lille firkanten i nede høyre hjørne, og musepekeren endrer seg da til å bli et lite svart kors. Når den har gjort det, så kan jeg trykke ned musepekeren, og så kan jeg dra den nedover så langt som det er tall, og så kan jeg slippe der nede. Og da skjønner han at hvis den cella, altså D7, er summen av A7 ganger C7, så skal D8 være summen, altså ganger A8 ganger C8. Og så følger han den logisk nedover. Hvis jeg hadde dratt den enda jeg tatt lenger ned, så hadde jeg fått en feilmelding som sier at her prøver jeg å gjøre en utregning med noe som ikke er der. Og han prøver altså å gange, i dette tilfellet da, A12 med C12, og i A12 så er det tekst, unnskyld, i A13 så er det tekst, og når han prøver å gange det, så får han ikke det til. Da får vi den feilmeldingen. Så derfor trykker jeg delete der, for jeg vil ikke ha den. Men nå har han gjort alle utregningene, og når jeg står her nede, så vil jeg da ha en totalsum. Og da kunne jeg gjort som i stad, skrive der lik og plussa de nedover. Men nå er dette en liten liste med tall, og det ville vært ganske enkelt. Men av og til så er det en rekke med tall svært lang, og for å gjøre det enklere da, så står jeg der jeg vil ha svaret, og så går jeg her oppe på verktøylinja, der det tegnes sigma, altså det som ser ut som en E, en omvendt E, og så trykker jeg på det. Og da ser vi at vi får en stippelig linje som markerer hvilken tall han prøver å summere. Og så skriver han helt på egen hånd, summer D7, kolon D12. Og det vil si at han summerer alle de tallene som er innenfor der. Hvis jeg ikke er fornøyd med de tallene som han har markert, så kan jeg markere de selv med musepekeren.
Jeg kan også markere mange flere tall enn det han hadde. I dette tilfellet så hadde han markert de riktige tallene, så da kan jeg bare trykke Enter. Og da gjør han hele den summeringsoperasjonen på egen hånd. Hvis jeg trykker der, så ser jeg formelen for å gjøre den summeringen. Er lik, summer, parentes, D7, kolon D12, parentes slutt. Og den formelen kunne jeg skrive inn manuelt og fått det samme resultatet. Så her har vi også sett to enkle ting. Den ene er også autofyll, der jeg har allerede gjort en utregning, tar tak ned i høyre hjørne og drar den muspekken nedover. Det andre er at det står der jeg skal ha en sum, markerer den, og så velger jeg det sigma. Hvis jeg nå skulle hatt en annen ting her nede, sånn som for eksempel gjennomsnitt i stedet for totalsummen, så kunne jeg stått der som svaret skulle være, og trykker bare delete for å ta det bort, og så kunne jeg gått opp på den lille pila på siden av sigma-tegnet, og da ser jeg at jeg også kunne hatt gjennomsnitt. Og også her markerer han hvilken tall han foreslår vi skal ta gjennomsnittet av. Så kan jeg bare trykke Enter. Og da ser jeg at gjennomsnittstotalprisen her er 62,53. Jeg kan også telle tellenummer, maks og minimum. Det finnes også flere funksjoner, og vi skal se på de litt senere. I utgangspunktet så er summer den mest brukte. Så jeg tar den og Enter.